Han kan ikke vente med å entre stadionmatta, Torje Naustdal. 21-åringen som tidligere spilte for Strømmen, kjenner imidlertid ikke så mange av sine nye lagkamerater i FKH. Jeg har spilt med Badou. Jeg har egentlig spilt med Ulrik og ikke på noen sånne turneringer. Og så ellers er det lite kjennskap. Du har jo ikke fått noe økt ennå. Dere skal ha en styrkeøkt oppe på Tremeri øyeblikk. Herlig til å komme i gang sikkert etter at du kom med fly i går kveld. Ja, fin bane og fin stadion. Nei, det er fint det. Du går jo fra kunstgras på Strømmen til skikkelig gras her. Hvor deilig blir den forvandlingen? Ja, det blir nylig. Nå skal vi trene på kunstgras i to uker, så det var litt sånn buzzkiller. Men det blir noe bra det også, sikkert. Du må si noe om den fysiske forvandlingen du har vært igjennom. Jeg leste et lengre intervju med deg i Romerikes Blad, hvor du for et år og to siden fant ut at du var litt for tunge, og du gikk inn i et skikkelig treningsregime. Hva er korthistorien her? Hva er det du har pint deg gjennom? Nei, det var en vinter, så gikk jeg ned 6 kilo eller noe sånt, så det var helt jævlig. Så da var jeg nesten var litt skral etter det, så jeg brukte en sesong å bygge meg opp igjen, og nå er fysikken ok, og så blir det spennende å se hva vi kan gjøre her. Jeg tenker det kan bli enda bedre. Treneren i Strømmen sa at du så ut som en middels BI-student, og da fant du ut at du måtte gjøre noe, altså? Treneren i Strømmen er veldig glad til å romantisere ting, så men for all del jeg så sikkert sånn ut, men han liker å pushe på litt ekstra. Men hvor streng var du med deg selv da? Hva har du ikke tillot deg å ete og så videre? Altså, for mye karbo og ikke så mye sukker og lite melk og lite fett. Så det var jævlig der og da, men det funket nå, så. Du åt ikke snop på 2 år. Er du begynt så smått igjen nå, eller? Nei, jeg har ikke snop. Egentlig ikke så godt, så det holder meg unna egentlig. Hvor lange tid tror du trenger før du virkelig kommer inn i varmene her og gjerne starte kamper? For det er vel usannsynlig at du gjør det allerede på Røkkeløkka på søndag? Jeg har egentlig ikke kommet så langt, så jeg må bare ta en trening av gangen, og så gleder jeg meg til å spille både her og overalt egentlig. Men du ble kåret til banens beste i den, ja, det var kanskje den siste Strømmen-kampen, så formen er tydeligvis på plass? Formen er på plass, så må bare bli vant med tempo og litt sånn, og så ser vi hvordan det går. Jeg gleder meg. Ja, nå går drømmen i oppfyllelse her. Endelig Eliteserien. Jeg har ventet lenge på det, men det har vært gøy å spille OBOS også. Så det er veldig spennende på hvordan det her går, for å si det sånn. Hvilke forventninger har du til den første kampen du får prøve deg i den hvite FKH-drakten? Jeg peiser på å gi 100%. Ja, du har lært deg uttrykk allerede, ja? Ja, det har jeg.